Alaysia. Nå har jeg trent karate hele helgen. Bjørgvin feirer 40 år, så vi har hatt sånn jubileums-gashuku. Så jeg trente fredag og lørdag. I dag, søndag, må jeg passe ungene. Men det fine med det, er jo selvfølgelig at jeg kommer å se på treningen og filme litt. Grann. Everybody was kung fu fighting. Those kicks were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. There were Kung Fu China men from Kung Fu Chinatown. They were chopping them up. They were chopping them down. The nation China. I slip and I kick it from the hip. Everybody was kung fu fighting. Those kicks were fast as lightning. Hva har jeg hatt i dag? Jeg må ta ungene. Men så kom jo bestemor hjem. Så da kunne jo hun ha dem. Så da trenger jeg bare bytte om til karateklær. Da stikker vi. I slip. Jeg ser til at vi fikk trent litt karate i dag, eller hva? Vi gikk til og med igjennom Tekki Shodan, som er kataen til andre brun. Jeg skal jo da opp til første brun. Alt er gøy å lære nye kata. Kata er jo det gøyeste som er med karate. Men noen hyggelig dag, noen hyggelig helg, overstått. Snakkes på resten.